Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Sannelig, jeg er Allah, det er ingen Gud unntagen meg. Tilbe derfor meg alene, og forrett bønnen til min ihukommelse. Tilbedelse har blitt gitt høyeste prioritet i den hellige Koranen. Og dette verset, som nettopp ble resitert, er kun ett av et stort antall andre vers i Koranen som handler om det å holde bønn. Hensikten med menneskets skapelse er tilbedelse av Allah. Bønnen, eller salat, som vi kaller den på arabisk, er en av islams fem søyler. Den er en plikt som er pålagt alle muslimer fem ganger daglig. Dette er ikke bare en rituell plikt, men også en dypt spirituell handling som forbinder oss direkte med Allah. Det er gjennom bønnen at vi uttrykker vår hengivenhet, vår ydmykhet og vår takknemlighet overfor skaperen. Jeg skal komme tilbake til dette med takknemlighet senere i talen. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu forteller at den hellige profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, måtte Allahs fred og velsignelse være med ham, en gang sa: «Det første et menneske kommer til å bli stilt til regnskap for på dommens dag, er bønnen. Om regnestykket viser at de har utført bønnen regelmessig, blir det tilgitt og frelst. Men om regnskapet går i minus, vil det mennesket bli ødelagt og bli en taper. Om det ikke har fulltallig farz, altså obligatoriske bønner, vil Allah se på dets nawafil, dets frivillige bønner. På samme måte vil alle dets andre gjerninger bli medregnet.» I en annen hadis berettes det igjen av Hazrat Abu Huraira at den hellige profeten sa at den hellige profeten skal ha spurt sine tilhengere, sine sahaba: «Si meg, om noen av dere hadde en bekk ved døren og badet i den fem ganger om dagen, ville han da være skitten?» De svarte: «Nei, Allah sendebud, det ville ikke være noe skitt igjen på ham.» Da sa den hellige profeten: «Slik er det også med våre fem daglige bønner. Allah vasker bort alle våre feil på grunn av dem.» I den hellige Koranen leser vi også i kapittel 29, vers 46, at Allah sier: «Inna salata tanha anil fahshai wal munkar», som betyr at bønnen stopper oss fra umoralske handlinger. Med andre ord vil det å utføre bønnen automatisk hindre oss fra å engasjere oss i forfengelige eller umoralske handlinger. Så sterk er bønnen når den blir utført riktig og med sann oppriktighet. Den utlovede Messias alaihis salam har sagt: utfør bønnen, den er nøkkelen til alle gode gjerninger. Bønnen er en konstant påminnelse om Allahs nærvær i våre liv. Når vi står i bønn, vender vi våre hjerter og sinn mot Allah. Vi distanserer oss fra verdens distraksjoner og finner fred og ro i hans nærvær. Den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt at bønnen er troens lys. Dette understreker hvordan bønnen lyser opp våre hjerter og veileder oss på rett vei. En annen betydningsfull dimensjon av bønnen er dens rolle i å bygge fellesskap og enhet blant muslimer. Når vi samles i moskeen for fredagsbønn eller andre fellesbønner, står alle med ulik bakgrunn, etnisitet og alder, skulder ved skulder, helt likt foran Allah. Og denne handlingen, den symboliserer islams vekt på likhet og solidaritet. Bønnen har også en transformativ kraft. Den hjelper oss med å utvikle gode egenskaper som tålmodighet, takknemlighet og ydmykhet. Når vi ber, søker vi Allahs hjelp til å overvinne våre svakheter og utfordringer. Dette gir oss styrke til å møte livets vanskeligheter med tro og utholdenhet. I islam er tilbedelse og takknemlighet nært forbundet. Og disse to konseptene, de
forsterker hverandre på flere måter. Derfor skal vi nå se på hvorfor vi bør være takknemlige overfor Allah. Som muslimer tror vi at Allah er skaperen av alt, inkludert menneskeheten selv. Alt i universet, fra det minste atom til den største galakse, er skapt av Allah. Takknemlighet for selve eksistensen og det komplekse universet er derfor en grunnleggende del av islam. Hverdagens gaver, som helse, mat, familie, vennskap og trygghet, ses på som velsignelse fra Allah, og det er ekstremt viktig at vi er takknemlige for disse og ikke tar dem for gitt. Allahs veiledning gjennom Koranen og profeten Muhammads lære kan anses som den største velsignelsen vi har fått, som vi har blitt skjenket. Denne veiledningen gir retning og mening i livet, og hjelper oss til å leve et rettskaffent liv. Men vi som er Ahmadiyya-muslimer, vi skal være langt mer takknemlige overfor Gud enn det andre muslimer skal være. Og det er fordi at Allah, i tillegg til å gjøre oss muslim, har gitt oss muligheten til å tro på Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Qadiani alayhi salam som den utlovede Messias og Mahdi. Og hvem var denne mannen? Han var en ydmyk tjener av den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam, den største av hans beundrere, og hensikten med hans komme var kun å gjenopplive islam, spre islam og bidra til islams seier. I islam lærer vi at Allah er barmhjertig og tilgivende. Troende har alltid muligheten til å søke tilgivelse for sine synder, noe som gir dem en sjanse til å rette sine feil og forbedre seg. Selv utfordringer og vanskeligheter ses på som muligheter til å lære, vokse og komme nærmere Allah. Troen på at alt som skjer har en hensikt og at Allah vet best, det oppmuntrer muslimer til å være takknemlige selv i vanskelige tider. Islam lærer at livet på jorden er en prøveperiode, og at det virkelige livet er i det hinsidige. Troende streber etter paradis, og denne troen på et bedre liv etter døden gir grunn til takknemlighet og håp. Å være takknemlig overfor Allah innebærer en kontinuerlig bevissthet om alle disse velsignelsene, og en vilje til å leve et liv i samsvar med Guds vilje, i håp om å oppnå hans velsignelse og nåde, både i dette livet og i livet etter døden. Til tross for alle disse velsignelsene, er det ikke uvanlig for troende å oppleve perioder hvor de føler en manglende forbindelse eller takknemlighet overfor Allah. Dette kan skyldes ulike faktorer som personlige utfordringer, ulike livssituasjoner eller åndelige kriser. Det finnes en bønn for når en ser seg selv i speilet. Og denne bønnen den går ut på at Allah skal gjøre ens moral like vakker som ansiktet. Vår nåværende Hazur, vår nåværende kalif, måtte Allah være hans hjelper, ble stilt et spørsmål angående denne bønnen. Og spørsmålet han ble stilt var, de som ikke anser seg selv som vakre, skal de også be denne bønnen? Eller hvordan skal de be denne bønnen? Til det svarte Hazur, vær takknemlig for slik Allah har skapt deg, og for at han ikke har skapt deg verre. En gang sto en stygg og mislikt mann på et marked, som selv også var bevisst over sin manglende skjønnhet. Den hellige profeten gikk bak denne mannen, tok tak i han og plasserte sine hender rundt hans øyne. I det mannen prøvde å kjempe seg unna, sa profeten at dette er min spesielle venn. Hvem ønsker å kjøpe han? Til dette svarte mannen, hvem kan ønske å kjøpe din stygge og ubrukelige venn? Den hellige profeten svarte, nei, ikke si det. Jeg er veldig glad i deg. Gjennom denne responsen lærte profeten sallallahu alaihi wasallam oss at en persons verdi ikke bestemmes av deres fysiske utseende, men av deres indre kvaliteter og deres status i Allahs øyne. Derfor bør en som ikke er fornøyd med sitt utseende likevel takke Gud, både fordi det egentlig ikke har noen betydning for Allah, men også fordi livet hans eller hennes kunne ha vært enda tøffere enn det det er. Det Allah har velsignet deg med er best. Vær alltid takknemlig. Allah vil velsigne deg med mer hvis du er takknemlig. Hazrat Muaz bin Jabal, en følgesvenn, en sahabi av den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam,
har fortalt at profeten en gang holdt ham i hånden og sa: «Moaz, jeg sverger i Allahs navn at jeg elsker deg og gir deg det råd å ikke glemme å be følgende bønn etter hver obligatoriske bønn. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika», som betyr: «Allah, hjelp meg å ihukomme deg og være deg takknemlig og å tilbe deg på beste måte.» Følelsen av manglende takknemlighet overfor Allah kan være utfordrende, men det er viktig å huske at det for mange er en naturlig del av den åndelige reisen. Gjennom selvrefleksjon og Allahs hjelp bør en finne veien tilbake til Allah til en sterkere og mer takknemlig forbindelse med Gud, med Allah. Den utlovede Messias, alaihis salam, sier: «Hva er bønn? Det er den ydmyke underkastelsen man gjør i form av tasbih, altså lovprisning, og tahmid, det å prise Gud, takdis, det å erklære hans hellighet, istighfar, det å søke hans tilgivelse, og durud, det å nedkalle hans velsignelser over den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam.» Og når dere utfører bønnen, så begrenser dere ikke bare til den obligatoriske bønnen som likegyldige mennesker gjør. De hvis bønn bare er en formalitet uten dybde. Når dere ber deres bønner, så be også deres egne bønner på deres eget språk, foruten de foreskrevne bønnene som er lært fra den hellige Koranen og den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam, slik at deres hjerter kan bli beveget av deres ydmykhet og deres oppriktighet. Noen lurer kanskje på hvorfor det er så viktig å utføre salat. Hvorfor kan vi ikke be stillebønn flere ganger om dagen? Hvorfor er fysisk tilbedelse så viktig? Og svaret på det er at det er umulig for en som elsker Gud og lengter etter ham, å ikke uttrykke sin kjærlighet og lengsel med ytre handlinger, med fysiske handlinger. Og det er dette som er hemmeligheten bak alle tilbedelser. Tilbedelse er et fysisk symbol på det sanne forholdet mellom menneske og Gud. En som virkelig elsker Gud, og til daglig i sitt daglige liv, uttrykker sin kjærlighet for andre gjennom fysiske handlinger, for eksempel til barn, kan ikke motsette seg fysiske handlinger i tilbedelse. Fysisk tilbedelse er en måte å vise vår takknemlighet overfor Gud, som har velsignet hver kroppsdel med forskjellige gaver. Guds velsignelser omfatter både kroppslige og sjelige gaver. Og komplett tilbedelse er derfor den hvor både kropp og sjel deltar sammen. Uten en slik kombinasjon kan ikke åndelig tilbedelse bevares. Det er sant at hjertets tilbedelse er selve essensen i å be. Men fysisk tilbedelse er som et skall, og essensen kan ikke bevares uten skallet. Hvis skallet blir ødelagt, er innholdet også nødt til å bli skadet. Den utøvende Messias har sagt: «Bønnen er så mektig at himmelen bøyer seg mot mennesket på grunn av den.» Det mennesket som utfører bønnen med sann oppriktighet, føler det som det har dødd. Dets sjel har smeltet på Allahs terskel. Et hjem der bønnen blir bedt på denne måten, vil aldri bli tilintetgjort. Det sies i en hadis at om bønnen var blitt foreskrevet for Noahs folk, ville de aldri ha gått til grunne. Pilegrimsferden, hajj, den er obligatorisk, men det finnes visse unntak. Det samme gjelder fasten og zakat, men det finnes intet unntak når det gjelder å be de fem daglige bønnene. Alle andre plikter skal utføres én gang i året, men bønnen skal bes fem ganger hver dag. Så lenge bønnen ikke blir utført i samsvar med alle dens forskrifter, så fortjener den som ber ikke de velsignelser som den fører med seg. Slik bønn er ikke til noen nytte. Det berettes i en hadis at noen mennesker aksepterte islam og sa: «Allahs profet, gi oss fritak fra bønnen, ettersom vi er handelsfolk. Vi ser til vårt kveg, vi er ikke alltid sikre på at klærne våre er rene, og heller ikke har vi tid til bønn.» Den hellige profeten svarte: «Pass dere, om det ikke er bønn, er det ingenting. Tro uten bønn er ingen tro.» Den utlovede Messias forklarer oss hva bønnen er. Han sier at bønnen er å legge fram deres problemer for Gud og å søke løsninger hos ham. Av og til å stå framfor ham i hage for hans majestet og å være rede til å utføre hans befalinger. Av og til å bøye seg for ham i total underkastelse.
Å be ham om alt dere trenger, det er bønn. Å be til ham som en tigger, og vekke hans barmhjertighet gjennom å beskrive hans storhet og overhøyhet, og deretter be ham om hjelp. En tro som ikke har dette, har ingen tro i det hele tatt. Mennesket trenger alltid å søke Allahs velbehag og be om hans nåde. Det er bare gjennom hans nåde at vi kan oppnå noe. Og Allah gjør det mulig for oss å tilhøre deg fullt og helt og trå standhaftig på den vei som fører til ditt velbehag, og slik gjøre deg tilfreds. Bønn innebærer kjærlighet til Gud og frykt for Gud og alltid ihukomme Gud, og det er dette tro er. Så den som ønsker fritak fra å be kan ikke oppnå mer enn dyrene, nemlig å spise, drikke og sove. Det er sannelig ikke noen tro. Det er ikke de troendes vei. Uttrykket «et øyeblikk likegyldighet er et øyeblikk vantro» er visselig sant. Det er sikkert mange som opplever at det er vanskelig å konsentrere seg i bønnen. Og det, hvordan skal vi oppnå konsentrasjon i bønnen? Det har også den utlovede Messias alaihissalam svart på. Han sier at en som ikke finner glede i bønnen, skal be Allah om den. Og hvordan skal han be Allah om den? Han eller hun bør be med følgende ord. Vi bør si, Allah, du vet hvor blind og åndsfraværende jeg er. Og akkurat nå befinner jeg meg i en tilstand hvor min sjel er åndelig død. Jeg vet at snart skal jeg bli kalt, og da vil jeg komme til deg. Da vil ingen kunne hindre meg i det. Men akkurat nå er mitt hjerte blindt og uten lys. La en flamme lyse det opp, slik at det kan bli inspirert av din kjærlighet og hengivelse. Skjenk meg du slik nåde at jeg ikke kommer til å oppstå blind og uten innsikt. Når et menneske ber slik og fortsetter med den bønnen, kommer det til å oppleve den dag da noe kommer over det mens det ber, og dette kommer til å smelte dets hjerte. Dere har sikkert hørt om slaget ved Badr, Ghazwa i Badr, en avgjørende kamp som muslimene fra Medina kjempet i selvforsvar da de var under angrep fra de vantro i Mekka, Kufar i Mekka. Før slaget begynte, samlet den hellige profeten muslimene og ledet dem i bønn. Han ba intenst til Gud. Han søkte hans hjelp og veiledning for seier i det som virket som en umulig situasjon. Den hellige profetens bønn ved Badr er spesielt kjent. Han løftet hendene mot himmelen og sa, «Å Allah, om denne gruppen av troende skulle bli beseiret i dag, vil det ikke være noen igjen til å tilbe deg og jorden.» Denne bønnens intensitet og profetens hengivenhet viser hvor viktig bønn var, spesielt i tider med stor nød. Bønn var ikke bare en rutinepraksis, men en kilde til håp, styrke og forbindelse med Gud. Slaget ved Badr, det endte med en overveldende seier for muslimene, til tross for deres numeriske og materielle underlegenhet. Denne hendelsen er et klart eksempel på hvordan søken etter Allahs hjelp i alle situasjoner var en sentral del av muslimenes liv. Og den beste måten vi kan gjøre det på, den beste måten vi kan søke Allahs hjelp på, det er gjennom salat, det er gjennom de daglige bønnene. Så kjære alle sammen, la oss huske at bønnen ikke bare er en plikt. Den er en gave. En gave som gjør det mulig for oss å komme nærmere Allah, rense våre sjeler og styrke våre bånd med våre brødre, med våre medmennesker. Så la oss derfor verdsette bønnen og gjøre den til det høydepunktet i våre liv som den er ment å være. Måtte Allah gjøre oss alle i stand til å gjøre det. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين